Velkommen tilbake til alle dere som fulgte festivalstrømmen vår her i går. Og for dere som ikke gjorde det, så vil det være mulig å se den i ettertid på litteraturfestival.no. Vi har litt av en dag foran oss. Vi skal til Sverige, til Mexico, USA og Argentina, i tillegg til at vi har med oss mange spennende norske forfattere i studio. Mitt navn er Marit Borkenhagen. Jeg er festivalsjef i Norsk Litteraturfestival, som i dag strømmer fra NRKs studio her på Marienlyst og sender på litteraturfestivalen.no de første 4 timene. Deretter fortsetter festivalen på P2, før vi avslutter med 2 timer festivalsending med Hans Olav Brenner og Siss Vik i spissen på NRK 2. Det starter klokken 17.45, men før den tid altså, så har vi mange timer foran oss her, først på strøm og så på radio, og alt kan følges på litteraturfestivalen.no. Det kan ikke overdrives hvor sentrale forfatterskapene til Kjartan Fløgstad og Dag Solstad er i norsk litteratur og i den norske offentligheten. Nå møtes de til en samtale med forfatterkollega og påtroppende kunstnerisk rådgiver for Norsk Litteraturfestival, Marit Eikemo. Dag Solstad og Kjartan Fløgstad, dere har preget norsk litteratur og offentlighet siden dere debuterte som forfattere. Dag Solstad i 1965 med novellesamlingen Spiraler, og Kjartan Fløgstad med diktsamlingen Valfart i 1968. Og begge har dere fått det som er å få av utmerkelser og priser, blant annet Nordisk Råds litteraturpris og Brages ærepris. Og fortsatt i godt voksen alder, produktive, nyskapende og med evne til å endevende den norske offentligheten. Velkommen, Kjartan Fløgstad og Dag Solstad. Jeg tror rett og slett jeg vil begynne med å spørre dere, for dere har kjent hverandre personlig og litterært gjennom et helt liv. Hvordan vil dere si at dere forholder, eller har forholdt dere til, og forholder dere til hverandres bøker, Kjartan? Dag debuterte før meg, ja. Men jeg tror den første boka som gjorde virkelig inntrykk på meg, var nok Ari Lassnes boka som kom i 1970-71, som jeg likte veldig godt, og var en stor leseoppleving, uten at jeg lot meg overtyde av det politiske innholdet. Så var vel ikke mer kjent liksom personlig, men jeg husker vi var på en turné i Danmark under titelen Norske sosialrealister på 70-tallet, og det var en lang turné. Espen Håvardsholm var da ordstyrer for oss, og vi reiste sammen over hele Danmark og ble kjent på den måten. Og så har jeg fulgt Dag litterært, jeg har lest alle bøkene, så vidt jeg vet, en gang, og har jo satt stor pris på det. Det har vært noe å måle seg mot. Hvor lenge blir det? 50 år, eller 40 år i alle fall, litterært. Og Dag, hvordan har du forholdt deg til å lest bøkene til Kjartan? Ja, jeg tror jeg leste, jeg kan ikke huske hva først, om jeg leste noe av de diktsamlingene da de kom, det husker jeg ikke, men jeg husker jeg leste i hvert fall den novellesamlingen. Den som blant annet handler om å få en drosje til å kjøre deg gjennom og til Sauda via Hauglie senter. Det gjorde veldig sterkt inntrykk på meg, det virkelig. Og siden har jeg full fatterskap med stor interesse, og jeg har jo alltid følt det slik at når jeg leser boka av Kjartan, så sier jeg, det der er ikke særlig bra, Kjartan, tenkte jeg da. Men så vet du, går det, så blir det at jeg blir stående og tenker, å faen, dette er jo bra likevel. Og så jeg forholder meg faktisk veldig mye til det han skriver.
Titelen på dette programposten heter jo Mestermøte, og det er jo selvforklarende, men det gir jo også assosiasjoner til store boksekamper. Men min erfaring med dere er at det nesten alltid er gemyttelig når dere møtes. Vil dere si at det er noen sterke konfliktlinjer mellom dere, litterært eller politisk, i dag? Dag? Nei, det er vel vanskelig å si. Det er klart at vi er veldig forskjellige. Det er vi jo. Det er klart at vi, det kommer jo veldig mye med, av vår bakgrunn. Kjartan er jo fra arbeiderklassen. Mens jeg er en beundrer på avstand, for å si det sånn. Nei, det som jeg tror kanskje det har jo skjedd en merkbar forandring i ditt forfatterskap, Dag, på 90-tallet. Altså, eksistensialistiske bøker på en annen måte enn det tidligere. Og jeg har jo mer holdt meg til å skrive historisk og apsykologisk, og ikke gått inn i de problemstillingene som du tar opp der. Så det opplever jeg som en stor forskjell, men det har ikke hindret meg i å fortsette å lese de, altså de, særlig 90-tallsromanene da, med glupende interesse. Ja, det er klart at jeg forandret og bestemte meg faktisk for at da jeg var ferdig med å skrive romanen 1987, så bestemte jeg at nå er jeg ferdig med dette her. Så nå kommer jeg aldri mer til å skrive om min fascinasjon for sosialistisk utopi. Det er jeg ferdig med. Nå skal jeg gjøre noe helt annet. Og det har jeg holdt, og det er jeg egentlig litt fornøyd med. Skjønte jeg. Vi vil jo si at jeg savner den sosialistiske utopi. Det gjør jeg. Jeg har jo da fortsatt med å skrive om kanskje ikke så mye om sosialistisk utopi som om styrken og humoren og motstandskraften som jeg husker fra arbeidslaget i industrien. Som, altså, det er helt avgjørende innfallsport for meg å gå gjennom porten til Electric Furnace Products Company, 16 år gammel, og begynne å arbeide på i industrien, og den liksom rikdommen og styrken som jeg opplevde i arbeiderkollektivet, det har formet meg og formet måten jeg tenker på, og tror jeg, ja, store deler av forfatterskapet i alle fall. Og din erfaring som er både med i industrien og som sjømann, det har jo også preget språket ditt, ikke sant? Ja. På veldig sterk måte, altså ikke bare måten å skrive, men også måten å forteller den muntlige fortellingen som er helt karakteristisk for de. Det var i grunn av det jeg tenkte på, altså den rikdommen i det språket, som måten å fortelle vitser på, altså humoren har vært veldig viktig. Da. Sånn, den rikdommen har preget meg. Også det at Sauda var jo en plass i verden, men samtidig var det en del av det økonomiske verdenssystemet. Det tror jeg oppdaget intuitivt, liksom at her, når du jobbet på en sånn industribedrift som var del av et amerikansk konsern, så var du del av det som produserte den moderne verden. Så jeg synes det var fascinerende da, og er det stadig, liksom. Det er slik verden blir til i dag, har jeg tenkt. Hva synes du om humoren i Fløgstad sine bøker, som har sin forankring i arbeiderklassefellesskapene han kommer fra? Jeg skriker, jeg. Det gjør jeg faktisk mange ganger. Jeg er veldig svak for det som bruker, som man sier her. Hørte om Fløgstads blødmer, de er veldig svak for. Ja. De er veldig ofte veldig dumme, men det er jo, du ler veldig godt allikevel. Ja, det har jeg vært kompromissløs og aldri gitt meg. Nei, det var så mye motstand, så har jeg vært på midt der. Og gjentatt og gjentatt. Jeg synes det er en rikdom å hente ting fra. Jeg tenker ofte så vil ettertida se på store forfattere, hvordan de står i dialog med hverandre. Har dere
Kanskje litt stort spørsmål, men på hva måte tenker vil dere si at deres, altså, de bøkene som Kjartan skriver, har de gitt deg en innsikt som kanskje også har påvirket din skriving og omvendt? Ja, det er helt opplagt, det er helt klart. Det er jo det ligger vel også i, det kan man vel se i teksten også. Jeg har til og med prøvd å få noen blødme selv. Ja, synes du han lykkes på blødme-nivå, eller? Nei, han skryter jo av at han er jo ikke humorist, han vil ikke være humorist. Og det vil jeg si er tomt skryt. For det er sjeldent jeg humrer så godt som med Dag Solstad-romanen i hånda, vil jeg si. Jeg tenker også at det som jeg synes forteller ganske mye om forfattere og hvor ulike forfattere ofte er, det er hvor er dere hen i prosessen, i tankeprosessen, når dere begynner selve skrivearbeidet? Når du for eksempel begynner på en roman, så går jeg ut fra at det er noe som har modnet ganske lenge. Og hva for type forarbeid har dere gjort da, Dag? Ja, den siste boka min, så er det jo veldig... Den hadde jeg hadde tenkt, jeg hadde jo regnet med at jeg ikke ville komme til å skrive flere bøker. Så... Men da jeg først begynte på den boka, det var til og med under varmebølgen i 2018, vel? Og så bare rant ut, og da visste jeg at det var... Så det... Da skjønte jeg at den boka har jeg tenkt veldig lenge på. Og det er sånn med meg, altså, jeg tenkte på... Da dette skjedde i dette 2011 med det attentatet på Utøya og i sentrum her, tenkte jeg... Da visste jeg at det der, selv om det var en som preget alle, også preget meg, så er det noe jeg ikke vil skrive. Og ikke vil greie å skrive. Det kom for. Jeg vil ikke bli så gammel at jeg har bearbeidet dette her. Og så, det har jeg heller ikke gjort. Jeg ser Kjartan. Kjartan har gjort det, vel skrevet en av romanene sine, eller en av bøkene sine, om Breivik. Og det er jo en glimrende ting, og jeg tenker at jeg er veldig glad han har gjort det, fordi at jeg vil ikke greie å skrive så godt om det. Hvis jeg skulle skrive om dette i dag, som har begynt å gå mange år, ville jeg ikke greie å skrive så godt om det. Derfor er det ikke noe vits for meg å gjøre det. Hvordan er din tilnærming til... Altså, hvorfor klarer du å skrive om Breivik? Jeg har ingen idé om hvor jeg skal. Altså, det starter med en replikk, eller starter med et ansikt, eller en figur da, kanskje. Og den siste romanen min, der jeg husker to utgangspunkter, det er to hovedpersoner, en som heter Olav Sima, og utgangspunktet for han er et arbeidslag som løfter, jeg tror det er stålskinnet eller armeringsjern. Og så begynner de å gå, og så er det den rytmen som forplanter seg gjennom kroppen deres når de går med denne tunge, som et utgangspunkt som blir et stort utarbeidportrett. Som et bilde, kvinne... da? Det begynner som et bilde, da, på en måte. Begynner som et bilde. Ja. Men den andre, den kvinnefiguren, det er som heter Xenia Nyslott Buktmo i romanen, og er Nordfra, da, fra grenseland mot Russland. Og det husker jeg, var på Narspil i Kirkenes eller Vadsø, tror jeg. Da var det en dame på min alder som fortalte om mor si, som hadde da blitt rammet av den tyske nedbrenningen av Finnmark. Men før de kom og skulle brenne huset hennes, så hadde denne dama satt seg før hun skulle rundvaske hele huset. Huset hennes skulle stå perfekt og flott og renvaske når tyskerten kom og skulle brenne det. Og det er sånn, eller hva i all verden tenkte den dama på, liksom? Det var et utgangspunkt som da ble til den kvinnelige hovedpersonen. Jeg vil jo kanskje tippe at du har gjort et voldsomt stort researcharbeid før du begynner på en bok som du og
dro ned? Nei, tvertom. Mens Olav Sima, da, han som jeg nevnte, han er da harding, kom fra Sima i Hardanger, dikta bengal langt opp under Hardangervidda. Men så får han jobb på Nordag, som er et tysk selskap under krigen, og så kommer han tilbake, og så blir han advokat, og så... Så da blir researchen gjort for å fylle liksom, omgivelsene hans når han industriarbeider for tyskerne under krigen, blir advokat for de som har tjent penger på tyskerne under krigen. Så da må jeg begynne liksom, researchen. Ja, så du har, begge to har en ganske intuitiv inngang da, til skrivingen, vil dere si? Og så gjør dere research, i alle fall du... Ja, min er intuitiv, absolutt. Ja. Jeg tenker på at jeg arbeider ofte mer som poet, liksom. Det blir lange romaner. Begge to jobber jo, har en veldig sterk historisk bevissthet og skriver store diktverk ut fra historien. På ulikt vis så forvalter dere jo å forske på historien begge to. Og hva vil du si, hva rolle har forfatteren som historieskriver og historieformidler, eller formidler av historien, Dag? Ja, det vet jeg vel egentlig ikke. Jeg er jo ikke historiker selv, men jeg har alltid vært opptatt av historie, og jeg... Når jeg skriver, så ligger jo det at de personene jeg skriver om er historiske personer. De lever i en historisk epoke, med kjenne for historie. Altså, ingen av mine personer er ikke historieløse, de er veldig bevisst på historie selv om. De reflekterer over dette. Men sånn er det bare. Men jeg tenker ikke noe særlig på det. Det faller seg. Jeg skriver jo ikke bøker som handler om historie. Jeg beskriver... Den siste boka min handler jo egentlig om døden. Og det er det som er det viktige poenget i denne boka. Men det er jo også... det å skulle dø er jo også noe at historien blir også borte, da. Altså, tidligere på festivalen her, så ble det diskutert hva for noen bøker som ulike forfattere har trekt fram for å få trøst. Trøst? For å trøste seg med. Og da trakk Hans Olav Brenner fram din Telemarksroman Dag. Det uoppløselige episke element i Telemark i perioden 1591 til 1896. Som var en bok som han likte å bla i og trøste seg med. Og som var også en bok man ikke trenger å lese fra perm til perm. Så dette kan man slå opp i og lese litt om disse menneskene som... er glemt av historien, og som gjennom denne boka reiser seg og viser seg for oss, at det kanskje er en form for forbindelse som oppstår. Har det vært din motivasjon med skrivingen? Når jeg skrev denne boka, der var det helt opplagt. Ja. Det var det. Det var jo også at på mange måter... Det som kom ut av den for mitt vedkommende, det var jo egentlig at jeg egentlig forsonet meg med min egen historie, for å si det sånn. Det er en litt annen tilnærming du bruker, og metode, når du skriver med utgangspunkt i historien. Hva vil du si, Kjartan, at hva for en metode har forfatteren som kan fylle ut de tomme flekkene som historikeren ikke skriver om? Metode blir litt høytidlig ord for min del i så måte, men måten jeg gjør det på, jeg er heller ikke historiker, jeg har et historie mellomfag fra Bergen for lenge siden, men jeg er ikke historiker når jeg skriver romaner.
Altså, historiske romaner, for at de skal leve og være leselige, så må de jo handle om folk. Mm. Så jeg skriver om folk som blir på en eller annen måte rammet av historiske hendinger, og prøver å gjøre de levende. Og så kan en jo driste seg til å være litt, en kan jo lage litt større buer, eller litt frekkere setninger enn en historiker kan tillate seg. Jeg har for eksempel en setning i den siste romanen, der et firma har samarbeid med det tyske AG, ja, et av de tyske firmaene som leverte gass til Auschwitz. Mm. Og dette firmaet går da fra samarbeid med tyskerne under krigen til Nordsjøen. Så setningen er sånn at de gikk fra gass i Auschwitz til gass i Nordsjøen. Mm. Jeg tror ingen historiker ville formulere seg slik. Jeg tenker også med due og droner. Dag har jo også skrevet om krigshandlingen og konsekvenser av krigen blant norske arbeiderklasse. Og kanskje har du krigstrilogien til Dag Solstad, som vi ser fra 78 til 80, er det da den kom ut, eller? Ja, på den tiden, ja. Ja, ja. Har du forholdt deg til hans skildringer av samtiden når du har skrevet om krigen, eller? Jeg las de da, for det er jo 30 år siden. Ja. Veldig skikkelig gjort og gode, altså preget av godt god research, men tror ikke det er ikke de bøkene som har avdrag som har preget meg mest av 70-tallsbøkene, så er det nok 25. septemberplassen som står liksom i et strålelys for min del. Jeg har ikke vendt tilbake til den, men det var en bok som den måten å skildre historiske hendinger på og knyttet til livet i Halden, arbeiderklassen i Halden, var noe som imponerte meg. Tenker dere selv på forholdet til arbeiderklassene? I går hørte jeg Nina Lykke, hun sier at nå er det vel knapt etniske nordmenn igjen i den norske arbeiderklassen, sa hun. Hvordan har deres forhold til, eller tilhørighet, tilknytning til den norske arbeiderklassen forandret seg? Fra for eksempel når du skrev disse veldig disse nære hverdagsskildringene i krigstrilogien. Jeg tror ikke det. Jeg tror jeg holder på. Jeg skriver, altså i min siste roman da, så var arbeiderklassen veldig mye, de som var arbeiderklassen, det var jo stort sett pakistanere, til og med fengslede pakistanere. Så det er jo jeg holder meg bedre i klassen, jeg gjør det selv om jeg ikke er derfra selv, det tror jeg vil si, og det har jeg gjort, og det har jeg prøvd å løse det litt hinkige problemet har jeg prøvd å løse på min måte da. Nei, ditt forholdet vil egentlig bare bli sterkere og sterkere. Jo, men på det personlige planet så er det jo slik at jeg kjenner jo bare pensjonert. Altså, og de møter når jeg kommer hjem, som jeg sier, til Saudas, det er jo barnebarn eller oldebarna av de jeg kjent. Men lenge så holdt jeg nær kontakt med fagforeninger i Sauda, i avdeling 31 var norsk kjemisk, og var ofte innom der og sånt. Og der er jo... ja, altså den arbeiderklassen som da driver smelteverksindustrien etnisiteten vet jeg ikke så mye om, men jeg tror ikke det er riktig at den er at det bare er innvandrere som gjør det. Og det andre er at det er blitt så høyteknologisert at det er ikke slik som at en bare kunne gå inn som i mitt tid med skyffel og eller gjør enkle arbeidsoppgaver. Nå er de halvstuderte ingeniører alle sammen. Jeg har tenkt på altså, tilbaketrekningen Dag som strategi eller konsekvens. Det er jo ofte noe man snakker om når en snakker om dine 90-tallsromaner, og særlig der med Bjørn Hansen i rullestol som
fremste eksempel. Men i dag så står vi jo i faktisk en situasjon der alle har i en situasjon der vi har trekt oss tilbake alle, og det er ikke lenger som en protest, men nærmest av nødvendighet som for å redde oss selv og andre. Hva tenker dere om det tidsmessige skillet som vi står overfor nå, utløst av koronakrisen? Jeg har ingen idé om det. Altså, jeg bruker 20 år fra ting skjer til jeg har satt en skrive om det. Om 20 år så er jeg 98 år gammel, og da tror jeg ikke jeg lenger lever, faktisk. Ja, det vil jeg ikke si. Og det kan jeg beklage, men sånn er det. Mm. Hva tenker du? Nei, jeg tenker at det er lett å overdrive ting som skjer i samtida. Men dette tror jeg er, dette er tidsskille. Mm. Og så blir vel følgen ikke så mye av sykdommen, men av de sosiale følgene på økonomien, av økonomisk sammenbrudd. Mm. Uoversiktlige etterpå. Men utover det tør ikke jeg spørre. Nei, men du tror at det kommer til å reflektere din egen skriving fremover, at dette er en ny tid vi er på vei inn i? Ja, jeg kan jo håpe at min skriving fortsetter, mm. og da vil den helt sikkert på mange måter bli preget av det. Mm. Du hadde, Dag, et veldig fint foredrag i Odda for noen år siden, der du snakket om hvordan... Der du reflekterte rundt dette, om du har forandret deg i løpet av disse av livet. Om det er... kan dere si noe om det? Helt på tampen, et veldig stort spørsmål. Men kan dere si noe om hvordan dere har forandret dere? Fra debuten, da. Det er klart jeg har forandret meg. Fordi man lever i forskjellige faser og forskjellige og sånne ting, men... Men jeg kan jo svare begge deler. Jeg kan jo godt si nei, jeg har ikke forandret meg. Det er riktig. Og det jeg sier, jeg kjenner meg ikke selv igjen fra jeg var 24 år gammel. Ja, altså. Det kan jeg også si. Jeg kan si begge deler. Og da pleier jeg å si, det kommer an på humøret. Ja, nettopp. Har du... Jo, jeg kom jo sånn litterært. Jeg kom jo inn i litteraturen omtrent som en... ekte NATO-gutt, kom fra militæret liksom, og ville bli hermetisk poet, ville skrive modernistiske dikt som ikke alt for mange skulle lese, og så det har det skjedd en forandring som har gjort at jeg i stedet for å skrive uforståelig dikt, så har jeg prøvd å skrive forståelig prosa, så det er i hvert fall en klar forandring for min del. Tusen takk skal dere ha. Vår tid er utløpt. Vi gleder oss til nye bøker i stadig forandring. Takk. Takk skal du ha.